Hei, god sommer! Isa her. Jeg tenkte jeg skulle gi deg en bitte liten guiding på det som er inne på sida her. Fordi her er nemlig nyheter og amazing sommersalg. Det er kjemperabatt. Superbonusen Arkivet, mer om den veldig snart. Amazon Camp, som er i Kristiansand eller online. Vi har Triben med app. Jeg kommer med en app 14.9. Kurs til tullepris. Og du, husk action nå for de råeste prisene og bonusene. For jeg vet det, har du gjort det noen gang, og du ser at det er et salg, og så tenker du at du skal ta action på det, og så glemmer du det av, og så er salget over. Så anbefaler deg å ta action i dag, selv om du ser at det står full mer tid igjen på tikkinga her. Så anbefaler deg, ta action i dag, så går du ikke glipp av de beste prisene og superbonusen Arkivet. Og hva er Arkivet? Jo, Arkivet inneholder en stor mengde med videoer, lydfiler, PDF-er som er produsert av meg over flere år. De som kjenner meg vet at jeg har hatt en høy produksjon av inspirasjon. Verdien på dette er uvisst, men vi snakker om mange tusen, for å si det sånn. Hvis du handler for krone 499 eller mer under salget, så får du tilgang til arkivet mitt fra 20. juli. Hvis du kjøper flere produkter som til sammen utgjør 499, så kan du bare sende en e-post til martine@isa.no, så får du tilgang på arkivet. Arkivet er sånn at det vil bygges opp fra 20. juli og utover, så du kan få masse inspirasjon allerede fra høsten. Eller allerede fra sommeren, unnskyld. Og til høsten så vil det bare fylles opp og fylles opp. Så du får tilgang til enorm mengde inspirasjon hvis du tar action. Så la oss se hva som er her inne. Live foredrag og høstens online kurs. Aller først, så jeg har jobbet som foredragsholder i 7 år. Jeg elsker å holde foredrag, og jeg har sett at jeg kan holde foredrag online. Jeg har gjort det noen ganger, men hadde litt crappy nett på Santorini, men skal tilbringe halve tida mi i Norge fremover nå. Så jeg har tenkt å begynne å holde online foredrag. Det blir en rekke foredrag. Jeg kommer til å holde 1-3 hver måned. Og jeg starter allerede onsdag 19. juli klokka 20. Med Venus-foredrag, få til det du drømmer om med å leve i Venus-energien. Venus-energien er noe helt, helt amazing. Mange av mine har tatt online-kurset PV22, som handler om å leve i den nye større igjen. Venus er enda høyere opp, hvor du tenker tanker du aldri har tenkt før, hvor du oppnår mål du aldri har oppnådd før, hvor du virkelig lever i en høy energi. Så vi skal jobbe med Venus-energien. En av gulltingene i Venus-energien er at vi lever uten tid, selv om vi faktisk trenger å forholde oss til klokka. Det er interessant. Koster 200 kroner å være med på foredrag online. Vi samles inn i en felles lukka Facebook-gruppe. Og hvis du plutselig ikke kan være med den 19. juli klokka 20, eller at du vet at du ikke kan det, så slapp av, du får opptak tilgjengelig så lenge du måtte bare ønske. Det er en fantastisk energi når jeg har foredrag online. Jeg har gjort det noen ganger før, og det er bare helt amazing. Jeg holder foredrag fra 8-9, og fra 9-10 så kan du stille spørsmål, så du kan få gratis veiledning av meg inn på det. Yes, og det neste er Amazon 44. Åh, det er høstens store online-kurs som kommer 22. september, rett etter Amazon Camp, som jeg skal si litt mer om. Jeg har hatt et veldig suksessfullt kurs som heter PV22, som har gått over 22 dager, hvor vi har lært å mestre manifestering og det å endre sin egen story. Men jeg har ønsket å adde enda mer til det, så jeg skal faktisk legge ned PV22 og skape Amazon 44. Hvor vi i tillegg til å mestre manifestering og endre storyen skal jobbe med det å ta action, det å gå opp spirituelt et nivå eller flere, og det å skape den rette actionplanen og mye, mye mer. Vi jobber spirituelt, manifestering og actionbasert. Hvis du kjenner at Amazon 44 trigger deg, klikk inn for å lese mer om det, men hvis du tar action nå og kjøper PV22, så får du Amazon 44 gratis. Amazon 44 vil koste rundt 10 000 kroner, men hvis du kjøper PV22 nå til 2990, så får du Amazon 44 når den lanseres i høst. Så du kan ta PV22 nå, og det er en fantastisk gruppe mennesker som er inne i PV22, så her jobbes hele tiden hvor folk tar de 22 dagene, og du har det til odel og eie resten av livet ditt.
Ok, det var det. Så, flere spennende nyheter. Amazon Tribe. Å, jeg elsker Amazon Tribe. For noen år siden så startet LLTV, Løkkelinda TV, hvor jeg ga inspirasjon. Nå blir Amazon Tribe en app, nettopp fordi at du skal kunne få inspirasjon akkurat tilgjengelig når det passer deg. At uansett om du er på fjellet eller her eller der, de har stort sett denne telefonen tilgjengelig. Og da kan du få Triben. Triben er 3-5 minutter video hver eneste dag. Du kan laste den ned som video eller som lydfil eller i din iTunes. Og du får den inn på e-posten din, eller du kan også få den, eller i tillegg også få den inn på din SMS, sånn at sjansen er større for at du faktisk tar action og ser videoen. Det er spirituelle videoer, det er actionbaserte videoer, og det er manifestering, det er alt du trenger til dine neste rette steg. Hvis du kjøper boka Amazon, det er e-bok, hvor jeg har pakket sammen min metode, alt du bare kan tenke deg, koster bare 99. Hvis du kjøper Amazon-boka, så får du en måned gratis på Triben. Triben koster 199 kroner måned, så det er ikke mye kroner. Det er en femtelapp i uka, nesten gratis for å få inspirasjon. For det er det jeg har sett etter 7 år som foredragsholder og mange flere år som inspirator, at det vi trenger er inspirasjon daglig for å klare å gjøre det vi skal. Yes! Så jeg gleder meg Amazon Camp i Kristiansand eller online hvis du vil det. Det blir høstens råeste camp hvor vi skal jobbe med det neste rette steget med å oppnå de målene som du har lyst til å oppnå. Jobbe spirituelt, jobbe actionbasert, jobbe med manifestering, og jeg skal ikke være alene der. Jeg har et helseteam som kommer, jeg har klarsyn som kommer, jeg har kunstner som kommer og skal kanalisere ned maleri. Det blir en fantastisk helg med råe mennesker hvor vi skal jobbe som bare rakker for at du skal kunne få den actionplan som passer deg for å oppnå de målene som du vil i alle de fire store. Vi snakker kjærlighet, helse, jobb og penger. Og det spiller ingen rolle hvor du er jobbmessig, om du har en fast jobb, om du er vikar, om du ikke jobber, om du har din egen business, fordi vi skal jobbe med passive inntektskilder, noe av det råeste jeg vet om. Og det digge er at du kan få lov å være med og bestemme programmet. Når du melder deg på, så kan du sende inn dine ønsker til campen, hva du ønsker skal være der. Hvis du skynder deg å melde deg på nå, så ser du at det er også noen digge bonuser inni der, så det er mye høyere verdi enn det du betaler. Og passer det ikke å komme til Kristiansand, så kan du også være med online, og du vil få opptak av hele helga, og vi skaper et fantastisk proft opplegg rundt online også. Så hjertelig velkommen til Amazon Camp, det blir amazing. Så har vi manifestering og min første bok som er neste på siden her. Jeg elsker manifestering. Ask, believe, receive. Det funker ikke. Fordi, be om det, tro på det, få det. Nei, vi kan ikke tro på det med våre gamle tanker. Så jeg har skrevet en e-bok, manifesteringsboka, hvor jeg går igjennom de 22 stegene som du trenger for å mestre manifestering. Jeg har også noe jeg kaller for goodie bags, fordi jeg har jo skapt en del manifesteringskurs og lydfiler og forskjellig. Og du får en rå pakke hvis du tar action nå. Den har en verdi, tror jeg, på, skal vi si, den faktisk ramler bort verdien, det er over 4000 kroner. Og du får den for 499 hvis du tar action nå mens jeg har salget. Så har vi også noen eksemplarer igjen av Lek med livet, boka mi som jeg skrev i 2014, som er like aktuell i dag, hvor jeg deler min historie og går igjennom x antall verktøy, metoder og teknikker som har gjort at jeg lever et lykkelig liv uansett hva som møter meg. Du kan også få den som PDF om du ønsker det. Og så har vi passiv inntekt. Eller for deg som har din egen business, for du trenger ikke å ha en egen business for å jobbe med passiv inntekt, sovepenger som jeg liker å kalle det. Det er ikke sånn at vi bare kan legge oss ned og snorke, nei. Men når vi har gjort en skikkelig innsats på det å skape passiv inntektskilder, så kan vi faktisk tjene penger mens vi ligger og sover. Og jeg tror at den veien vi går i det her paradigmeskiftet, så kommer det at flere og flere kommer til å leve av passive inntektskilder. Og alle sammen kan klare det, det er det som er så digg. Så her er et online kurs som går også over 22 dager. Yes, jeg har en sånn fetisj for tallet 22.
i løpet av 22 dager, og du kan bruke så mange dager du bare ønsker, flere måneder eller år om du vil, men det går gjennom 22 dager hvor du får lært deg å skape passive inntektskilder, og du trenger faktisk ikke å produsere noe på egen hånd for å skape det. Veldig, veldig tøft. Ta action nå, så får du en rabatt der også på 2000 kroner, og du kan dele beløpet i tre hvis du ønsker det. Og så har jeg to gamle kurs som absolutt like aktuelle i dag, og du får dem for nesten ingenting. Det ene kurset Bli proff på Facebook Live. Jeg var en av de første som startet med Facebook Live i Norge i forhold til business, og virkelig rullet på det. Jeg hadde over 2000 kommentarer på en sending, og masse delinger. Fantastisk engasjement, og har solgt veldig mye på Facebook Live. Jeg har skapt et Facebook Live-kurs, Bli proff på Facebook Live, som du får for 500 kroner. Den har kostet 2005, eller faktisk tror jeg var lån på 3,5 også i perioder. Jeg har også et online-kurs om å lage online-kurs, og det her et enkelt kurs som alle sammen kan forstå. Jeg bruker Simplera som plattform, men du kan bruke noe annet selvfølgelig, men det en fordel hvis du bruker Simplera. I love Simplera, som plattformen hvor jeg har mine online-kurs og hele systemet. Du får skape ditt online-kurs på 1-2-3 kun for 500 kroner. Den har også kostet 3000 før. Yes, det var i full gass alt som inne på siden her. Helt nederst på siden så er det et Facebook-kommentarfelt. Hvis du lurer på noen ting i denne salgsperioden, så bare legg igjen en kommentar der, så skal vi svare deg så raskt vi bare kan, sånn at du kan få tilgang til det du har lyst til i denne perioden. Jeg håper at jeg ser deg på innsida på en av de mange produktene og mulighetene som her inne. Tusen takk for at du her. Jeg ønsker deg en fantastisk god sommer. Og du, jeg blir superglad hvis du vil dele denne siden videre. Vi ses!